Da starter vi neste time. Hører dere med i mikken her nå på internmikken? Ikke? Kanskje han litt mer opp da? Nå da? Hører dere med nå? Jeg tror kanskje vi må ha noen andre likevel da. Fordi at den suser så mye. Nå da, hører dere med? Hører dere med lyden nå? Men jeg er veldig during, ja, så jeg tror vi bare må leve med det. Håper det blir litt bedre etter hvert. Ok, vi starter. Kapittel 5. Nå endelig er det følge av rekka. Som vi hadde også i øving 5, så vi har egentlig 20 startet på øving 5. Med å ha rekka og følge av. Og kapittel 5 er et lite kapittel, der skal vi ta litt av teorien av de to typer rekkene vi har. Og så i neste kapittel så er det finansmatematikk. Og der trenger vi å bruke den teorien. Så la oss se litt på det. Gå på side 225 i kompendiet. Jeg skal bare ta en liten håndsopprekning. Hvor mange har hørt om summetegnet før? Sigma, opp meg i hand. Ja, de aller fleste. Og hvis vi ser her at vi kan summe og skrive en sum på den måten der, for eksempel sum av renta for hver termin, det kan det jo A1 pluss A2 pluss A3, altså hvis vi har en terminer, men den ligningen der kan bli lang å skrive og mye å skrive, og derfor så har vi summetegnet som så her, som er en kompakt måte å skrive den summen der på. Hvor er den summen her startet? Hvor er den summen her startet? På i lik 1. Ser her, der er indeksen. Starter på i lik 1 og slutter på Nils. Og indeksen der nede, det er ofte et indeks som sier hvor mange ledd som er med. Så den indeksen der er altså den som står der oppe. Så her ser vi at det er start og stopp. Det kan dere gjerne skrive på om dere vil, på side 225. Det som står oppe er, eller det som nede er start, og det her er stopp. Start og stopp. En gang til. Intervall, er det oppgitt i den der? Her, når det er sum på den måten her, så snakker vi ikke om intervall. Først og fremst. Der bare snakker vi med at sånn som det står her, så er det bare en sum av tall. Så hvis det står S3, så er det samme som A1 pluss A2 pluss A3. Og da generelt så snakker vi ikke om intervall da. Men vi kan snakke om intervall når vi snakker om aritmetisk rekke, som kan være steget fra ett endterm til påfølgende, da kan vi snakke om intervall. Så det er et godt spørsmål. Men her introduserer vi bare summetegnet, og det er flere typer summer i verden enn bare aritmetiske og geometriske. Men det der er generelt summering som gjelder alltid. Men de to typerne vi skal se på, aritmetisk og geometrisk, det er, da kan vi snakke om intervall, eller en faktor da. Men generelt så gjelder altså summetegnet på den måten der, som en kompakt måte å skrive hele det greia her på. Greit. Og det her er bare et eksempel på en sum. Vi ser det her, at det her er jo fire ledd. 1, 2, 3, 4 ledd. Så det starter på 1 og slutter på 4. Og i står for indeks, så det kan dere gjerne skrive her hvis dere vil. I-en her står for indeks, så skriver jeg pil opp dit om dere vil. I for indeks. Nå skal vi bare ta to enkle summer, og så skal vi, metoden vi skal gjøre nå, er en metode vi har brukt tidligere. Vi tar et spesifikt eksempel, som er relativt kort og kompakt,
Og så ser vi at en del sånne summasjonsregler og regneregler gjelder. Og så generaliserer vi dem. Det er en måte å... Når vi har så enkle små summer med bare tre ledd, sånn som her. For da liksom har vi full kontroll på hvert ledd og forstår hva som foregår. Og så kommer vi frem til en formel til slutt. Og så ser vi at ja, om vi har tre ledd eller 3000 ledd, så blir det akkurat det samme. I prinsipp. Og da får vi noen formler, og det er dem vi skal se på nå, og komme frem til noen regneregler. Det er den samme metoden som vi brukte tidligere på logaritmereglene, når vi husker disse her. Dere trenger ikke å slå opp, skal gjøre for dere. Dette her var et eksempel på det. Som vi så på tidligere, at 2 ganger 3 er samme som 6, og det er oppe i ln 6, og det er oppe i ln til 2 ganger 3. Og så gjør vi tilsvarende her med et eksempel. Og så kommer vi frem til en regel som er helt generell, som er sånn. Så legg merke til metoden. Vi tar noen konkrete, enkle eksempler som vi har kontroll på, og som vi forstår. Og så generaliserer vi dem. Det er metoden vår her nå, for da starter vi med de enkle formlene som vi liksom forstår og har kontroll på. Og da forstår vi også de generelle formlene. Da forstår vi at om vi bytter ut treer med uansett annet tall, så skjønner vi at det fungerer på samme måte. Greit, så la oss starte med det her, med to summer her, det er sånn gjengangersummer. Og den første summen er kanskje den enkleste av alle summer, 1 pluss 2 pluss 3. Nå er jeg altså på side 226. Så alle er enige i det at hvis vi kaller A1 for 1, A2 for 2 og A3 for 3, det er ganske fornuftig notasjon, så det er 1 pluss 2 pluss 3 og det er 6. Det er A-summen. Så tar jeg B-summen. Det er samme som 1 i andre, 2 i andre pluss 3 i andre. Og det er jo 1 pluss 4 pluss 9, og det er 14. Og så skal vi gjøre noe, og summere begge to samtidig. Hvis vi summerer først den ene, og så den andre, så blir det selvfølgelig 6 pluss 14 som er 20. Så hvis vi gjør det på den måten her nå, og tar summetegnet utenfor, det her er nesten, legg merke til dette her. Hva minner det her dere om? Det er en ting som det her minner meg om, som jeg har lyst til at dere skal komme på. Se på dette der. Du har den røde summen der, og du har den røde summen der. Ja, det er nesten som faktorisering, ja. For den røde summen der oppe, og den summen der oppe, de er liksom samme faktor, skal jeg si. Da, vi kan tenke sånn selv om en sum er ikke en faktor, da. Så kan vi nesten tenke sånn, og så bare flytte den utenfor. Og da kan vi spørre spørsmålet, gjelder samme faktoriseringsreglene her? La oss teste. Ok, da har vi en felles sum her. Da blir det 1 pluss 2 pluss 3, det var den ene summen. Og den andre summen var 1 i andre pluss 2 i andre pluss 3 i andre. Og det blir 1 pluss 1, 1 pluss 4 og 3 pluss 9. Summen her blir 20, og hva var den andre summen? 20. I hvert fall i dette tilfellet. Gjelder faktoriseringsregelen også innen summasjon? Ja eller nei? Ja, det gjør den. Så legg merke til en ting. At det vi har lært om før, det gjelder egentlig også i summasjon. Se den elegante symmetrien her, som gjør at alt vi har lært før, det går igjen nå, så det er nesten bare repetisjon det vi driver med nå. Nei, det er en liten skrivefeil, ja, kanonbra. Det skal være i andre der. Så det er en liten skrivefeil. Der skal det være i andre. På ligning 5-8. Kan vi si at? Ja, det gjør det, ja, for de har brukt copy and paste da. Da har de holdt på med det der, så da er det en feil i begynnelsen, det liksom forplanter seg litt, så... Men i slutsvaret er det riktige, da. Så, ja, det er riktig, det her er jo serie, ja.
Det är bra att dere følger med. Så hvis vi går nå på neste side, på side 227, så la oss prøve det her. Da ser du at her skal vi bare ta en konstant C, den blå der konstanten. Den blå der konstanten, la oss for eksempel si at det 251, og det betyr at vi skal gange hvert ledd med 251. Så hvis vi tar A da, som 1, 2 og 3, så 251 ganger 1, 251 ganger 2, 251 ganger 3. Men det her, noen felles faktor her? Ja, du ser at 251 felles faktor der, så det her jo ikke noe annet enn de reglene vi lærte om faktorisering i kapittel 1. Satt vi den utenfor, og da ser vi at da kan vi sette C-en på andre siden av summen, og bare slik som dette her. At vi har en C innenfor, og C-en skal ganges med alle ledder, så kan du flytte den utenfor. Bra. La oss ta en ting til. En siste oppgave til, helt nederst på side 27. 227. La oss se på den der. Den her sier at når du har parentesen, det helt avgjørende. Da skal vi summe 1, 2 og 3, og til hvert ledd så skal vi legge til konstanten 251. Så for hver gang vi tar en sum, så skal vi legge til 251, det det dette betyr. Altså 1 pluss 251, 2 pluss 251 og 3 pluss 251. Så det blir det her. Og da ser vi da at vi kan samle den eneren der, og den toeren der, og den treeren der. Sånn, for det her jo bare regelen 7 pluss 3, eller 3 pluss 7. Det faktisk den her regelen vi bruker. Kommutative lov heter det der. Det der trivielle greia her, det faktisk så djupt i en del sammenhenger, at jeg har fått en eget navn, en kommutative lov, innen matematikken. Men vi skal bare bruke dette her, og det kanskje trivielt i forbindelse med tall, men i forbindelse med operasjoner. Og det her også, 7 ganger 3, eller 3 ganger 7. I forbindelse med operasjoner, så er det her virkelig djupe ting. Og det faktisk dette her vi bruker i denne sammenheng, for det vi gjør, vi tar den eneren der, og den toeren der, og den treeren der, og så tar vi dem sammen. Og det jo bare den vanlige summen. Og det her, og så har vi tre sånne 251-er, en der, og en der, og vi har tre sånne. Slik at vi har 3 ganger 251, altså Nils ganger Klaus. Og her, ja, den her scenen der skal bort. Søren, den skal bort, den scenen der, så jeg kan korrigere. På 13, den der skal bort. Og da ser vi at regelen her gjelder at så en scenen der på 13 skal bort. Kan alle ta bort den? Ja, den skal også bort. Det er helt rett. Så bare ta bort den. Men da ser vi at det gjelder også en regel her. Og la meg sammenfatte det der, for da ble det veldig mye teori. La oss sammenfatte det her i en summasjon med regneregler. La oss se det på 228. Kan vi slå opp der alle sammen? 228. Setning. Skal vi se. Jeg tror vi må ta i overskrift da. Ja. Setning. Side 228. Og den sier at summasjon fra i lik 1 start til stopp av ai pluss summe i til 1 opp til Nils av Bjørnar i er lik. Og la oss bare stirre den her i senk, og se
at vi skjønner systemet nå. Nesten som felles faktor. Og da setter vi bare sånn. En sum. Plus B. Nesten som faktorisering. Neste. Sum i er lik 1 til n av c gange ai er lik c gange summe i er lik 1 til n av ai. Da c en konstant. Så når vi har en konstant inne i summen, så betyr det her at vi faktisk bare kan sette den her utenfor. Det er det det betyr. Og så en siste regel. Summe i lik 1 til n av ai pluss c er lik den vanlige summen i er lik 1 til n av ai pluss Nils gange c. Her har vi tre regneregler. Dette er tre regneregler vi skal bruke. Man lar oss se på et eksempel her, som er lett å gjøre feil helt nederst på side 228. La oss se på den der. Nederst på side 228. Vi er alltid oppe i dag. Ja, fordi vi hadde, ikke alltid, men vi har bare tatt det som et spesifikt eksempel. Altså, det er ikke det som... Generelt så er det ikke det, nei. Nei, vi har bare et konkret eksempel her. Det här gäller generellt. Det kan vi skriva här generellt. Så det kan vi skriva överst på sida 228 att det här är helt generellt. Generelle oavsett vad A och B måste vara. Och vi trenger inte att N är 3, utan för N kan vara vad som helst. N kan vara 2000. Kan vara vad som helst. Men vi ser på bare et konkret eksempel nå, for å liksom skjønne disse reglene her litt. Men la oss se på et eksempel som ikke stemmer. Hvis vi ser at, da har vi summen av dem der, av produktet, så blir det 36, ser vi. Så tar vi summen av den der, det er jo en sum, det blir den. Og så ganger vi med den andre summen, så blir den. Så du ser at det der, det gjelder ikke. Altså hvis dere stirrer på dette der, hvordan regel har dere egenprodusert regel, eller huskeregel, vil dere finne på for å se på den der? De her to ikke er like. Så det her sier at sum i lik 1 til n av ai, bi, er ikke lik summen av er ikke lik summen av i til 1 av n av ai gange summen av i til 1 av n bi. Det er ikke lik. Stirr litt på den der. Vi har i alle fall en egen huskeregel som ikke har noe så mye med matematikk å gjøre egentlig, som gjør at den her er enkel å huske på. Hvor mange summer har du her? Hvor mange summer har du der? To, ja. Det betyr at det kommer en ekstra sum ut av ingenting. Og det er ikke lov å liksom bare komme opp med en ekstra sum ut av ingenting. Slik at når du har her, når det er ganging mellom, så har du en sum her, og to summer her som ganges, da går ikke det. Men den huskeregelen der, den er på en måte
viktig å huske på at det ganging mellom som gjør at den huskeregelen gjelder. For at her, hvis vi ser på denne, så kan vi jo si det samme at her har vi to summer. Men her har vi bare en. Og forklaringen på det her er jo faktorisering. At vi har bare satt den her utenfor sånn. Sånn faktoriseringssammenheng. Og en tilsvarende faktorisering har vi ikke her. For her har vi jo bare en sum, og så bare kommer vi opp med en ekstra sum ut fra intet, når det ikke kan forklares hjelp av faktorisering. Det gjelder ikke da. Så slår vi på side 229, og så tar vi og definerer en aritmetisk rekke. 229, så definerer vi en aritmetisk rekke. 5, 2, aritmetisk rekke. Side 229. Definisjonen av en aritmetisk rekke, det er bare at du har en sum der, eller en rekke der det påfølgende leddet er bare lik det gamle pluss et ledd. Pluss et ledd. Med andre ord, at hvis du har AI pluss 1, så er det AI og så er det neste. Det er det gamle foregående leddet pluss et ledd D, der D er lik konstant, som er altså konstant, og det har et ord differens. Nå skal jeg vise dere et eksempel på hvorfor en del matematikere sier at, inkludert meg selv kanskje, sier at det er ikke så mye du trenger å huske på i matte. Du skal liksom prøve å forstå og stirre ting i senk, og la oss se det her som et eksempel på det. Hvorfor kaller vi det for differens? Det er jo en fornuftig notasjon at det står for differens. Men hvorfor kaller vi det for en differens? Differensen mellom ledd n pluss i og det foregående, hva er det lik? Det er lik det. Differensen mellom et ledd og det foregående er lik det. Så hvis vi var den første i verden som holdt med aritmetiske rekker, så tenkte vi at vi må finne på gode navn på ting. Hva skal vi kalle den konstanten her? Forslag. Differens, differens. Fordi at det er en differens mellom leddet n pluss 1 og det foregående. Derfor kalles det her differens. Og det er derfor jeg sier det at det, her kan vi liksom nesten finne ut av bare ved å stirre det litt i senk. Nesten ikke sånn at du trenger å huske det, gitt at du har den her da, den må du liksom, du må starte et sted. Gitt at du har denne, og så bare flytter vi en karen der, over på andre siden, da ser vi at det er det ene minus det andre. Ja, men hvis det er en differens da, mellom to termer, kan vi ikke kalle det for en differens da? Og så kaller vi det for det. Blant annet derfor, og sånne type eksempel, det var et enkelt eksempel da, og det er mange andre eksempel her, er grunnen til at matematikere og andre sier at matte er ikke noe puggefag. Du trenger ikke huske så mye. Og det lille du trenger å huske, det står i formelsamlingen. Så da vil jeg bare gå helt nederst på side 229. Skal vi se
et eksempel på fire ledd, der differansen 7, og vi starter med 1. Da ser vi at 1 først pluss bare 1, og så skal vi legge til et konstanttall. Og så har jeg lyst til å spørre dere, hvorfor er det 8 der? Hvorfor er det 8 der nå? 1 pluss 7 er 8. Ja, det er helt rett. La meg si det, så alle hører det. Fordi at det foregående leddet er dette, som er 8. Og da sier han at det neste leddet, det er lik det foregående pluss 7. Men det foregående, det er jo 8. Og skal vi legge til 7. Og da spør jeg igjen spørsmål, hvorfor står det 15 der? Ja. For 7 pluss 8, eller 8 pluss 7, er 15. Da tar du 15, og så legger du til atter en 7 her. Da har du den type rekke. Kan den delen der på en måte være en renta, hvis du tenker på det? Om den kan være renta? Jeg vil vente på det spørsmålet til vi kommer til geometrisk rekke. Så det var et veldig godt spørsmål. Men jeg vil at du skal spørre med spørsmålet når du kommer til geometrisk rekke, så skal jeg svare det. For renta og sånn har noe med geometrisk rekke å gjøre, og det skal vi komme tilbake til. Det er et godt spørsmål. Hva kan vi bruke det til? Og det blir også veldig klart da etter hvert. Og jeg vil gå gjennom litt teori først, og der jeg ser på spesifikke eksempel hva vi kan bruke det til. Og vi bruker det også litt i øving 5, men i hvert fall øving 6. Så la meg bare gå gjennom teorien, og kanskje om en helt på slutten av timen, så gir jeg et lite eksempel på hva det kan brukes til. Ok. Her har jeg en ny syn. Men D-en, den kan både være positiv og negativ. Så her er D-en lik 7, og der er D-en lik 3. Så den D-en her, den kan være begge deler. Og så står det ikke en begrensning her om at D-en kan være negativ eller positiv. Hvis D-en er 0 da, hva slags type rekke er det? Hvis D-en er 0? Nei, det fortsetter arometrisk rekke, ja. Men hva blir da summen? Ja, eller hvis vi tar her da. La oss si at vi ser det. Hvis det hadde vært 0 da, i stedet for 7, så har vi tatt at det blir 1 pluss 0, og så har det blitt 1 pluss 0, og så har det blitt 1 pluss 0. Så det har blitt 1 pluss 1 pluss 1 pluss 1, 4 ganger, så det har blitt 4. Fordi at det har vært 4 termer her. Ja, bra. Bra. La oss gå videre og se på summen av arometriske rekker, og det her er veldig artig og spennende. La oss se på side 230, så skal vi gjøre noe kjempeartig. Noe kjempeelegant. Dette er vanskelig, men det er resultatet som er viktig, og skal vi gjøre noe kjempeelegant. Nå skal vi gjøre noe elegant. Og jeg skal prøve å relatere det til øving 5, for det her har litt med øving 5 å gjøre. Så vi skal først bruke ca. 6-7 minutter på teorien, og så får vi et generelt resultat. Og når vi har det generelle resultatet, så skal jeg vise dere hva det her, hva slags implikasjoner det får. Så la oss alle sammen slå opp på side, hva det blir, 230. Det ble av arket mitt her. 230, ja. Sum av arometriske rekker. 5, 2, 1. Sum. A-rekker skriver vi bare. Og nå, for at vi har kontroll på ting, så tar vi bare 4 ledd. For det er ikke viktig å ta 4000 ledd, for da blir vi aldri ferdig. Men 4 ledd er i prinsippet akkurat det samme som 4000 ledd. Skal vi vise noe enormt elegant. Så neste 6-7 minutter, jeg kan bli litt komplisert, men fortviler jeg ikke til å si hovedresultatet er det vi skal bruke, og det er det vi skal forstå. Men la oss se på det her. Vi ønsker å finne et uttrykk for summen.
Vi skal finne en enkel, kompakt formel for en sum. Det vi kan gjøre to måter å gjøre det på, det ene jo bare å summere det for hånd, vanlig kalkulator. Og når det fire ledd, så ikke noe problem. Men hvis det 4000 ledd, så blir vi ikke ferdige før jul. Men det en kjempekompakt formel da, som vi skal komme frem til, som gjør at vi kan bare sette inn det første og det siste leddet, og dele på noen faktorer, og så er vi i mål. Og det den elegansen vi nå skal formulere i en setning, som skal munne ut i en kompakt formel for summen av en aritmetisk rekke. La oss se på S4 og finne summen av en firerekke, som er 1 pluss A2 pluss A3 pluss A4. Men den her, det er jo samme som A1 pluss. Og A2, det er jo det foregående pluss leddet D. Mens A3, det er jo det foregående pluss leddet D. Og den siste er jo bare det foregående pluss leddet D. Enig? Hva er det som er, ja, her ser vi det foregående, hvis vi gjør sånn da, bare enkelt, sånn. Hva er det foregående her? Jo, det er den. Hva er det foregående her? Riktig, det er den karen her. Hele den. Hva er det foregående her? Altså, det er jo hele dyret der. Altså, A1 pluss D pluss D. Enig? Jo, altså det, vi kan bare kalle det A2, men hvis vi skal finne en formel for det. For det eneste vi trenger, viser seg at egentlig trenger vi bare første og siste ledd. Eller egentlig bare første og differansen. Så har vi en formel for summen. Derfor er det mer hensiktsmessig å skrive ned og bruke definisjonsligninger her. I stedet for bare å skrive 1, 2, 3 sånn. Ok. Hvor mange A1-er har vi? 1, 2, 3, 4 A1-er. Right? Hvor mange David-er har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da har vi i hvert fall et uttrykk for S4. Det var en måte å gjøre det på. Ok, så her har vi også egentlig en bra formel, hvis vi har den første og den siste. Men det var ikke så enkelt å se sammenhengen her nå, hva det her blir generelt. Det var ikke så enkelt. Men la oss prøve å gjøre det her på en annen måte. S4, det er det samme som. Så dere er enige at det er samme som A4 pluss A3 pluss A2 pluss A1? Det er jo den her hyppige ligningen med 7 pluss 3 eller 3 pluss 7. Den kjøper dere. Men, hva er A4? La oss bare gjøre sånn og ta det A4 her, for her har vi fått uttrykt det i A1. Her har vi fått uttrykt. Her har vi fått uttrykt summen i A1. Her skal vi prøve å få uttrykt summen i den siste leddet, som er A4. Så her, som sagt, har vi første leddet. Og her har vi liksom andre leddet. Men hva er 3 da? Hva er A3? Det er jo det der leddet minus ND. Right? Pluss. Og da er det samme som det foregående leddet minus ND. Pluss.
det foregående leddet her nå. Ser du hva vi gjør? Her tar vi bare det siste leddet. Er du ferdig 2? Ja. Her tar vi det siste leddet. Og trekker fra en det. Og det foregående å trekke fra en det. Og det foregående å trekke fra en det. Så her starter vi med siste å trekke fra. Her starter vi med det første å plusse på. Og det her virker komplisert. Man vet jo hva det her dreier seg om. Det her dreier seg om dette. Det her dreier seg om dette. Så hvis du går til noen på videregående skole og spør dem om er du klar over hva det her betyr i en litt videre forstand, så er jeg sikker på at det er de færreste som faktisk forstår hva det her innebærer og hva det her impliserer. Men dere begynner nå å skjønne litt av høyden, dybden, lengden og bredden. Det her er faktisk ganske djupt, og vi bruker det fryktelig ofte, og vi skal komme frem til en elegant formel nå ganske snart. For du ser at 4, 3, 2, 1 er jo selvfølgelig det samme som 1, 2, 3, 4. Det skjønner jo alle, fordi at alle er enige i dette. Men det har kjempestore implikasjoner, og vi kan bruke det trivielle utsagnet her til å komme frem til djupe ting. Så la oss prøve det. Hva skal stå her da? A4 minus D, altså i foregående. Hva skal stå her? A4 minus D, right? Skal vi prøve å samle sammen her da, som før. A4, da har vi 1 der, 2, 3 og 4. Så vi har 4 av 4. Hvor mange Davida har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stemmer det? Minus 6 ganger David. Så nå har vi to uttrykk for det her. Nå har vi to uttrykk. For dette. Enig? La oss regne ut den summen der. La oss regne ut den summen der. S4, det er hva for noe? 4 A1 pluss 6 David. Pluss. Ta en legge til A4. Men hva er summen av de fire første ledda? Det er 4 A4 minus 6 David. Hvem har lyst til å rekke opp hånda nå og fortelle meg noe? Opp meg hånd og fortelle meg noe. Jeg tror det er mange som har lyst. Ja? Kanonbra! Ok, og da tar vi en sida der, og det her er jo samme som 2 ganger S4 er lik. Hva får vi det her da? Da får 4 A1 pluss 4 A4. Enig? Hva gjør vi nå da? Kan vi faktorisere ut en 4 der og en 4 der? Så da får vi 2 ganger S4. Og så setter vi en 4-en utenfor. Hva skal stå inne i parentesen der? Og så for å vil ha S4 alene, hva gjør vi? S4 blir da 4 A1 pluss A2 delt på 2.
blir det sånn. Enig? Ja, det skal stå 4 her. 4. Da har jeg et spørsmål. Den summen der. Hvis vi hadde tatt 32 ledd, summert 32 ledd, det har blitt fryktelig mye skrive arbeid, men det har gått. 32 der. Hva tror du den formelen der har blitt? Ja, det tror jeg. Fordi at vi har fortsatt hatt en konstellasjon der, da har vi ikke fått 6D, men vi har fått et eller annet. Pam, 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 D, minus, pam, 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 D. Så den konstellasjonen her har vi fortsatt hatt, uansett om vi har 4 eller hva vi hadde. Kanon godt spørsmål, og det skal gjenta så alle hører det. Hun spurte, vi har S4 og S4 der. Hvorfor bruker vi ikke to av dem der? Vi forstår at du ikke kan kansellere, ta 6 minus der, men det er en regel som tilsier det. Hun spør om det er en regel som tilsier det. Det her er litt sånn triks da. Det at siden vi gjorde det på den måten her, og så gjorde vi det på den måten der. Og nå kommer det matematikeren i oss da, som gjør at vi skal bruke det veldig mye i logistikk og økonomi, som er veldig viktig. Det at her er det pluss, og der er det minus. Ja, men da lukter vi lusa på gangen, og sier at søren seg her, om vi legger sammen seg her to, så forsvinner jo den Daviden. Så når vi gjør det på den ene måten, den her, og så gjør vi på den andre måten, den her, så ikke er noe annet enn å gjøre en sånn ting som ta. Så ser vi det at søren, hvis vi legger dem her sammen, så vil jo den slå i her den. Så fantastisk. Og det er på en måte ikke noen generell regel for. Det må vi liksom bare... Vi begynner å kjenne litt lusa på gangen etter hvert. Og da har jeg lyst til å... Ved at vi går helt nederst på den her. Og ser her nå. På side 231. Hvis alle slår på 231. Da ser du, dette er formelen for aritmetisk rekke. Og da har vi bare generalisert en N der, fireren der, til en Nils. For det skjønner vi at det blir jo det samme. Så da er det to måter å regne ut øving 5 på. Skal jeg vise dere litt rann øving 5 da, nå er jeg litt snill med dere. Men det er jo fordi at vi har skal vi se, dette var løsningen det. Skal vi se der. Hvis vi går for eksempel på så det var 8 som en del lurte på. Nei, hvordan oppgave var det der vi skulle vite den summen? Det 7, og det 5 da? Nei. Og det var en ting jeg ville vite, skal vi se. Ja, her var det. Hvis vi går her øverst på den der renteformelen, så skulle vi regne ut en serierekke her nå. Skal vi gjøre det på to måter? La meg få konsentrasjonen deres i ett minutt til. For det her skal hjelpe dere med øvinga nå. For den her skulle vi gjøre på forskjellige måter, en oppgave her nå, og vise, en sånn visatt formel, og da skulle vi summere de tre første. Og summere de tre første kan vi gjøre på to måter. Vi kan gjøre det bare med vanlig algebra. Det betyr å bare gjøre det for hånd. For når det bare er 3 ledd, så er det ikke noe problem. Da tar vi en ene pluss en andre pluss en tredje, og da bare gjør vi på helt vanlig måte. Men vi kan også bruke den formelen her, for å se at formelen stemmer. Så det er det som er poenget med en oppgave der, er at det er to måter å gjøre det på. Vi kan bruke det generelle resultatet her. Da får vi ett svar. Også hvis vi gjør det på vanlig måte, og bare legger det sammen for hånd, så skal vi selvfølgelig få samme svaret. Så hovedpoenget med en oppgave her er at om du bruker en generell formel, så må vi selvfølgelig få samme svar som om vi gjør det for hånd. Det er poenget med en oppgave der. Greit. Da hjelper jeg dere med øvinga i neste time nå. Så bli her og regn sammen med oss, så fullfører vi øving 5 sammen.